Vel, Guri, da vi på plass på krisesenteret. Guri er leder for Vest-Agder krisesenter. Og her ser jeg at det er litt juledugård, så dette er vel rommet hvor det skal skje hyggelige ting utover dagen i dag. Ja, det er det. Det har allerede vært frokost her for alle. Det ble bakt rundstykker i går. Det var mange som spiste frokost her sammen i morges. Vi serverte og... Og så skal det være middag her. Ja. De er i gang med både ribbe og kalkun, og vi har dekt her. Og etterpå skal det være kaffe og kaker som er bakt på huset, og det skal være gaveutdeling. Ja, du snakket om at det var en julenisse fra Stormberg som skulle komme senere da. Ja, det var faktisk det. Vi fikk en kontakt, jeg visste ikke at det var noen hos deg som ville gjøre noe frivillig arbeid, og så spurte jeg om det var noe som skulle være nisse, så var det en som ville være det. Ja. Så det er veldig koselig. Veldig bra, veldig bra. Det er med nisser i Stormberg, så det er jo hyggelig at de kan gjøre seg... At det kan bli brukt for dem på en dag som dette også. Men her er det allerede gaver på plass, gjør det? Ja, det er det. Det er gaver som er fra oss da, så har de jo sikkert med seg også, som skal deles ut, ikke sant? Fra andre og venner og familie og sånne ting. Og her ser jeg at det er også en del barn som bor på krisesenteret. Ja. Og alderssammensetning for øyeblikket på denne julaftenen her. Fra et halvt år og opp til 19. Mm. Og hvem er det som gjør seg nytte av krisesentertilbudet? Det er kvinner som ikke kan bo i eget hjem på grunn av vold og mishandling. Og så er det deres barn, de som bor her. Og så er det en del offer for menneskehandel også. Det er jo egentlig sånn i utgangspunktet en veldig trist situasjon å skulle bo på et krisesenter og være avhengig av den type tilbud. Men når jeg kommer inn her og har besøkt deg, så virker det som at dere har det ganske gøy på jobb, og at det er en ganske trivelig gjeng her faktisk. Er det egentlig ganske gøy å jobbe på et krisesenter? Ja, vi snakket om det ved frokosten i dag, beboerne også, at det er jo litt rart at vi er så mange her. Det er jo litt sprøtt egentlig, men vi har det jo godt her. Og det er jo litt synd at det må være så mange her, men så er det bra også, fordi at de som er her, de slipper å tenke på vold i dag, de slipper å gå og være redd. Så hvert eneste år så er det en eller annen som sier det, at vet du, det her er den beste jula jeg har hatt. Hvert eneste år har det skjedd, altså. Ja. Vi skal være veldig glad for at det finnes et krisesentertilbud rundt forbi de forskjellige fylkene. Det er jo ca. 50 krisesentre i Norge totalt sett. Og målet må jo være at ikke det blir behov for krisesentrene, men familievold er jo et veldig stort samfunnsproblem, og vi skal være veldig glad for at det finnes folk som dere som gjør en fantastisk god jobb for de som trenger beskyttelse, som trenger en trygg ramme, blant annet på en dag som dette. Men vi er heldige som får lov å jobbe med det, for vi møter de flotteste, sterkeste kvinnerne som finnes, skal jeg si. Ja, det er godt å høre. Ja. Da må dere ha en fin julefeiring, like og lykke til med driften i det året som står foran dere også. Takk.